Vi er samlet her for å vise at vi er berørt. Og vi er samlet her for å vise respekt for de omkomne og så mye medfølelse som overhodet mulig med de pårørende. Jeg synes det er godt å være her i dag, for det er jo helt forferdelig og litt skjedd nå de siste dagene. Så synes jeg at det er godt å møte opp her og vise støtte og solidaritet og samhold mellom alle sammen som har vært med på dette, eller vært involvert. Mange inntrykk. Tenker på de som har vært med, var selv med på fredag, når vi fikk første utkallelsen. Så det er litt spesielt å være her. Det er godt at folk stiller opp sånn, og så klepp seg uniform og viser at det er noe vi må sammen. Liksom. Himmel full av stjerner, blått hav så langt du ser, en jord der blomster gro, kan du ønske meg?